har hatt en fantastisk hele uka, og at jeg får lov til å stå der alene som gutt, og alle gutta er misunner meg, og Egor sier det han sier, og får lov til å danse med fem så flotte damer, og jeg må nevne de vi hadde med oss også, for de var virkelig, de leverte, og de var frekke, og det var sexy. Og jeg synes vi leverte så godt vi kunne på den dansen vi hadde. Hvis dere skulle på en måte overrasket, sjokkert skikkelig, dratt en liten Frank Løke, hva ville du gjort da? Nei, jeg prøvde jo å få Mona og Rikke til å kysse i hvert fall da, for at da tenkte jeg at her er vi liksom masse søte kyss på kinn og sånn, og så har vi mannfolk som kliner litt, og så tenkte jeg, hvorfor ikke la to damer og få lov til å kline det på direkten? Men da måtte det liksom vært noe saftig, og jeg tenker at det hadde kanskje ikke passet seg helt, så vi sto over den, men vi var inne på diskusjonen i hvert fall. Ideen ble brakt opp herifra. Og Rikke, hun svarte for litt så mye. Jeg tror hun bare unngikk det, og jeg tenkte på døtrene mine som sitter hjemme og ser på, og tenkte at hvordan forklarer jeg det når jeg kommer hjem på mandag? Det blir litt vanskelig at Jan Gunnar, det var han som ville at det der skulle skje. Ja, men hvorfor det liksom? Altså, jeg ser at det hadde kommet til å blitt litt trøkk i heimen, så jeg veldig glad for at vi egentlig, at vi hadde fokus på dansen, og jeg synes vi klarte å levere det på en bra måte. Så jeg håper folk der hjemme stemmer på oss og synes det var kult det vi gjorde.